Da har vi dette med målsettinger er tilstrekkelig for å kunne produsere delen, og så at tegninger har ikke dobbelt målsetting. Det er to veldig viktige kriterier som må være på plass. Hvis vi ser på målsettinger først. Hvis vi holder oss til samme tegning som i stad, og så kan vi i utgangspunktet si denne her delen her da. Det betyr at at vi må sikre oss at alle mål som vi trenger er der. Sånn at at vi kan klare å produsere den delen og vise der i serien at den skal være så lang, og da har du gjenge M12, så det er dypne, eller der er dypne på hålet. Der skal egentlig stå en Ø-posering. Må inn og endre det. Det er alltid noe sånt småtteri her. Og da har du lengdemål. Ja. Faser må være med. Og i utgangspunktet senterlinje, de kan brukes til å si at det er ting i midten og sånn, og da slipper en å målsette det. Nå gjelder det dobbeltmålsetting nå. Hvis jeg hadde for eksempel til ikke å målsette den i tillegg, den bør vel egentlig være av, men jeg har jo, du har utgangspunktet, har du 20 inn der, og så har du 20 inn der, for at det skal vi ligge på begge sider, og så der sto 35, sant, og da vet du det er dobbelt hvis den er 35 i tillegg. Jeg vil ta angre den der. Men hvis jeg hadde sagt der er 20, og der er 35. For å finne det målet, da, så må vi ta 75 minus de to. Og da får vi 20 der også. Men hvis jeg hadde målsett, hvis jeg bare setter på målet, hvis jeg hadde målsett 20 der, så hadde det blitt en av disse tre her, ville dette reknes som dobbelt målsetting. Og for at hvis det skal til med toleranse på 75, en skal ha toleranse på den, og toleranse på den, og toleranse på den. Da vil summen av toleransen ikke gå opp med den totale. Derfor så skal en fjernes, enten den, eller den, eller den. Så det er å fjerne den som en normalt. Et hovedlengdemål bør som oftest være der. Da var dette med dobbelt målsetting. Og når det er hål og sånt, sånn som her, så er det anbefalt at det er snittet for å se innvendig hvor ting ser ut, og så for at en skal få alle målene på. Men altså i utgangspunktet skal her nå være mål for å kunne produsere den delen, og da har en gjort det i henhold til de kravene og kriteriene som gjelder.